Ok, vi holdt på med eksempelet fra forrige time, ja, om, som et logistikkeksempel. Og det logistikkeksempelet, det hadde, som vi sa til dere i forrige time, en del ekstra dimensjoner ved seg, i den forstand at de har ikke hjulpet dere så mye med definisjonen av hendelser. Det var en del av oppgaven. Og vi ser også at en hendelse kan faktisk også være det å være noen ledige seter på en buss. Det kan være en hendelse. Og så var det en del ting som var oppgitt i oppgaven, som var oppgitt bare på norsk, med vanlig tekst, og det konverterte vi til matematikk på den måten her. Og nå kommer det, nå vet vi hva vi har fått oppgitt, og nå kan vi gå i gang med å løse oppgaven, som består i hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige plasser på minst én av bussene? Det betyr at det vi skal finne, og det at det er minst én plass, det betyr at det er sannsynligheten for at det er ledige på rute 1, eller at det er ledige på rute 2. Det er den vi skal finne. Så nå har vi liksom konvertert det spørsmålet der, det øverste, spørsmål A, det har vi konvertert til matematikk. Og det her er altså en eller-sannsynlighet, så det de spør etter her, finn eller-sannsynligheten. Og når vi skal finne eller-sannsynligheten, og hva vil du si om dette her? Hva er dette? Stemmer, bra. Dette er og-sannsynligheten. Håper dere ser dette. Og. Ok, så nå vet vi og-sannsynligheten. Vi vet også de individuelle sannsynlighetene. Og oppgaven spør etter eller. Hva slags setning har dere lyst til å bruke? Addisjonssetninger. Den generelle eller den spesielle? Det synes jeg var et veldig godt forslag. Den generelle, addsetning. Og du bare skriver den opp da, rett opp og ned, og hvis de går tilbake til der vi bare ser da hvordan hun vil bli sjående ut i formelsamlingen eller i kompendiet, så ser den sånn ut. Den generelle. Altså vi har eller-sannsynligheten. P av A, men nå har vi ikke A, nå har vi L1. Eller L2 er lik summen av de individuelle, P av L1 pluss P av L2 minus og sannsynligheten som er P av L1 og L2. Da har jeg et par spørsmål til dere. Hva står P for? Sannsynlighet, probability. Husk det, det må dere ha i hodet. P for probability på engelsk. Jeg husker ikke om det er pluss eller minus her. Er det noen som husker det? Er det rett at det skal stå minus der, eller skal det stå pluss? Det må være minus, ja, det stemmer. Og hvorfor må det være minus? For vi skulle trekke fra dobbelttellinga. For vi gjorde en dobbelttelling på det området som overlapper når de er disjunkt. Og det måtte vi trekke fra. Flott. Og da kan vi begynne. Hva er den der? Ja. Det stemmer. Altså, vi hadde bare nesten de individuelle. Vi har bare nok versjonen av dem. Hvilken setning skal vi bruke da for å finne? For det er jo disse her må vi finne. Det de spør etter da, det er denne. Skal finne. Skal finne.
Og så den der. Vet vi den? Den lik. Bra, 0,2. Og da kommer, altså hvis vi har disse to her, så vi I mål. Men vi har ikke P av L1, vi har bare P av L1 nått. Det må alltid være 1, og hvilken setting skal vi bruke da, da? Ja, da kan vi bruke den her, komplementsetningen. For den vil jo alltid, enten så en, altså en begivenhet som en del av utfallsrommet, enten så det begivenheten, eller så det ikke. Det 100% sikkert. Så enten så det CD-ledig, eller så det ikke. Det bare de to utfallene. Med andre ord, det her det samme som 1 minus P av L1 not. Enig? Og det samme som 1 minus 0,6 som 0,4. Kjøper dere den? Altså når vi vet at det 60% sannsynlighet for at CT ikke ledig, da selvfølgelig 40% sannsynlighet for at det ledig. Så når det 70% sannsynlighet for at bussrute 2 ikke har et ledig CT, hva da sannsynligheten for at det et ledig CT på rute nummer 2? Precis. Så det her, det da samme sånn. 1 minus P av L2 not lik 1 minus 0,7, og det 0,3. Og da kan vi ta og sette inn her, skal vi se. Da blir det. Den første blir 0,4 pluss 0,3 minus 0,2. Og det blir 0,5. To strek bak og to strek foran. Jeg synes dette her var en god oppgave, i den forstand at vi blir tvunget til å gjøre mange ting. Og kanskje det viktigste egentlig det første vi gjorde, før vi helt tatt startet oppgaver, der var det mye av løsninger og mye av oppgaver lå. Bare det å komme til den erkjennelsen at L ledige plasser en hensiktsmessig definisjon av begivenheter, i dette tilfellet, et kjempesteg. Og vi ledige på rute 1, ledige på rute 2. Og så konverterer vi matematikken, eller vanlig norsken til matematikk. Og det gjør vi her, vi har fått tre informasjoner, og det resulterer i tre setninger. Og da ser vi, når vi da får oppgitt og vi skal finne eller, ja, da det addisjonssetninger altså, som ligger i kortet. Og så må vi finne ut, ja, den her var den allerede oppgitt, eller sannsynlighet, og sannsynligheten. Og de individuelle finner vi via komplementsetninger. Så her en mye god statistikk. Et spørsmål? Da, hvis det ikke er flere spørsmål, så går vi på side, går vi på neste delspørsmål B. Hva sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige sitteplasser på rute 1, men ikke rute 2? B. Skal finne sannsynligheten for. Sannsynligheten for at han finner ledige plasser på rute 1. Ledig rute 1, men ikke
på rute 2. Så da må det bli og en e. Og man ikke på rute 2. Ok. Greit, det det vi skal finne. Og det her altså og vi skal altså finne en og-sannsynlighet der det en mix mellom begivenheter som notta og som ikke notta. Hvilke setning ser dere for dere da at det kan være hensiktsmessig å bruke? Ja. Det kan vi gjøre. Kunne vi ha brukt tvillingssetningene her, da kan det være en idé. Ja, det kan det også være, men vi, det som saken da med tvillingssetningene, det at hvis vi ser på dem, det at her har vi liksom nått på begge sider, og her har vi liksom ikke nått på den andre. Og da ser du at enten så har, men her har vi på en måte en mix da. Her har vi nått på en ene og ikke på en andre. Så her har vi en mix av dem. Mens her har, i tvillingssetningene så har vi enten nått på begge to, eller ikke nått på begge to. Så det betyr at okay, tvillingssetningene er kanskje ikke det lureste her, fordi at vi har ikke den mixen. Ok, så da har vi i hvert fall tenkt igjennom det. Så la oss da prøve på en total sannsynlighet og se hva den sier. Den setningen her. Jo, her ser vi at total sannsynlighet, den derimot, den har den riktige mixen. Du ser den første leddet der. Det har jo uten not, men en not der. Slik at total sannsynlighet kan kanskje være en god kandidat. Total sannsynlighet kan kanskje være en god kandidat, så la oss prøve på det. Total sannsynlighet. Og sånn som vi resonerte nå, sånn som vi tenkte nå, det sånn vi vil dere skal tenke. Det sånn når dere helt blank, så vet, vi kjenner setningene våre. Vi har det i formelsamlinga, og kan liksom sjonglere litt frem og tilbake hva kan være hensiktsmessig. Og da prøver vi bare å skrive opp da. For P av L1, da, vi kan starte med det. Og vi kan splitte opp L1. For husk at utledningen av total sannsynlighet, det har noe med oppsplitting å gjøre. Det altså P av L1 og L2 pluss P av L1 og L2 not. Så vi skriver her nå slik at vi er klar over hvordan setning. Så skriver vi total der. Og det kan være lurt for dere selv da, å skrive den overgangen derifra til dit, det på en måte addisjonssetninga. Så vi kan skrive add, sånn, for da vet vi i hvert fall det for oss selv, at den overgangen derifra til dit, altså den setninga her, dreier seg om addisjon. Og her kan vi faktisk skrive komp. Det ikke noe du nødt til å gjøre på øvingene, det ikke noe du nødt til å gjøre på eksamen, men det kan være lurt å gjøre det. Som sagt, grunnen til at total sannsynlighet, sånn som ble helt riktig ble foreslått fra første rad her, at dette kan være en kandidat, jo at her har vi den rette mixen. Og det var faktisk denne vi skal finne. Ok, skal vi se om vi vet det andre da. Har vi den vanlige og-sannsynligheten her? Ja, den oppgitt, så det jo rett frem, den 0,2. Og den individuelle sannsynligheten da? Riktig, vi har jo nesten den. Man sier at den 0,6, så kan vi
se det med en gang nesten uten å regne. Hvilken setting skal jeg bruke for å finne L1 uten not? Riktig, og da blir L1 uten not 0,4. Bra. Så her tror jeg bare skriver opp i 0,4 med en gang, og vi skjønner hvor det kommer fra. Ok. Så da tar vi, og da får vi altså 0,4 er lik 0,2 pluss P av L1 og L2 not. Og det vil si, betyr det tegnet der, det vil si P av L1 og L2 not, flytter den over og får 0,2. Jeg vil nesten repetere spørsmålet nå. Jeg kunne ha spurt hva betyr det her på godt norsk hvis vi skal konvertere dette fra matte. Nå kan vi gå andre veien. Så det spørsmålet om vi går ene eller andre veien faktisk. For her gikk vi fra tekst, når vi gjorde oppgaven, så gikk vi fra tekst og til matematikk. Men tolkningsspørsmål, det bare spørsmål om å gå andre veien. Nemlig, vi har matematikken og vet hva det betyr. Man konvertere dette her og oversette til godt norsk. Hva vil dere si da? P av pam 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 lik 0,20. Tolk svaret. Hva betyr det på godt norsk? Hva vil dere foreslå? P står for? Sannsynlighet for? Ja. Ja, stemmer. Skal jeg gjenta det? Det var helt rett det hun sa. Sannsynlighet for at det ledig sete på bussrute nummer 1 og ikke ledig sete på bussrute nummer 2. Det helt rett. Så der ser du, jeg vil at vi skal få evne til å gå fra det ene til det andre, også begge retninger. Oppgave C. Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at, Ole Hansen verken finner ledig sete på rute 1 eller rute 2? Skal finne. Så nå er vi nødt til å gjøre konverteringen av den ene veien fra tekst til matematikk. Og hva er det? P av hva? Ja, kanonbra. Og det skal jeg gjenta så alle hører det, for det var helt rett. L1 not og L2 not. At det, vi skal finne sannsynligheten for at det verken er ledig på sete på rute 1, eller ledig sete på rute 2. Vi kan også, i stedet for å bruke verken eller, så kan vi bruke bruke vanlig og, altså. For det her betyr jo og da kan vi si det på den måten. Sannsynlighet for at det ikke er ledig sete på rute 1, og sannsynligheten for at det er og ikke ledig sete på rute 2. Så det er verken eller formuleringer som vi tror står i kompendiet. Det er helt greit, men det er kanskje mer nært tilknyttet matematikkformuleringer om vi formulerer det sannsynligheten for at det ikke er ledig sete på rute 1 og ikke ledig sete på rute 2. Ok. Hvilken setning foreslår dere nå at vi bruker? Hvorfor det? Ja. Veldig bra. Fordi at vi har to notter.
så kan vi bruke tvillingsetninger. Og tvillingsetninger sier noe om vi har notta på begge begivenhetene. Og hvis vi går til tvillingsetninger en gang til, som står nederst på side 71, den kan ni finne for dere, så ser vi det at den der, det er notting på begge to, og den og det faktisk den første tvillingsetningen. Tvillingsetning. Tvillingsetning. Da tar vi den første av dem, som P av L1 not og L2 not. Det lik 1 minus P av L1 eller L2. Men hva den der da? For det har vi nå gjort i oppgave A. Den fant vi jo her. Eller sannsynligheten. Fortsatt to her, uten noen notting inn i bildet. Det jo gitt ved 0,5. Så bruker vi resultat fra tidligere oppgave. 0,5 lik 0,5. To strekk foran, to strekk bak. Hvis dette hadde vært en muntlig eksamen, jeg hadde spurt hva betyr dette på godt norsk? Oppgave C. Hva har dere ville sagt da? På godt norsk, oppgave C, dette her. Er det noen som har forslag? Og så måten vi gjør det på, det å starte med å se på uttrykket, og egentlig stirre det her i senk, og bare konvertere ledd for ledd til norsk. Det er faktisk en enkle strategien. Enkle og riktige. Og starter vi her. P står for sannsynlighet. Pam, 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 pam. Og dette betyr og. Og hva foreslår dere da? Ja, det er rett, og skal gjenta det. Sannsynligheten for at det ikke er et ledig sete på rute 1, og ikke et ledig sete på rute 2, er 50%. Bra. Strålende. Så det betyr at nå har vi faktisk en generell strategi vi, på hvordan vi skal greie å svare på disse der irriterende tolkeoppgavene som vi har en tendens til å gi både til øvinger og så godt muligens i andre sammenhenger. Det er bare å nistirre på selve det matematiske uttrykket og faktisk bare oversette til godt norsk tegn for tegn. Det eneste vi trenger å huske på er P står for sannsynlighet, og vi må greie å skille og eller-tegnet. At og er sad face, og eller er smiley face. Da har vi faktisk en god strategi på hvordan vi skal svare på alle disse tolkspørsmålene. Hva synes dere om kapittel 2? Vi er ferdige med kapittel 2. Øvingen blir lagt ut i kveld. Hva ikke syns? Var det her artig? Litt ja og litt nei. Sannsynlighetsregning. Nå har dere lært sannsynlighetsregning. Ja, var det her artig? Så noen sier nei, og noen sier ja. Innser dere at dette kan brukes veldig mye i økonomi og logistikk?
Det siste var jo et logistikkspørsmål. Så jeg tror at de fleste, hvor mange logistikere her igjen? Ja, ganske så mange. Så det betyr at det siste eksempelet her med bussruta og sånne ting, ruteplanlegging, da kan du forutse en del ting. Og regne på sannsynligheter på ting. Så det siste eksempelet her med bussruta var relevant i den sammenheng. Jeg tror vi skal regne en del på fond nå. Det skal vi gjøre nå i neste kapittel. Fond og økonomi bruker vi også en del sannsynlighetsregning. Skal vi regne på en del øvinger. Så jeg tror det kan bli ganske relevant. Ok, spørsmål til oppgave, nei, til kapittel 2. Ingen spørsmål til kapittel 2. Kombinatorikk. Da starter vi på kapittel 3. Kombinatorikk. Er det noen som peiler på hva kombinatorikk er for noe? Er det noen som har en magefølelse hva det er? Er det noen som har hørt om kombinatorikk før? Ok, det 10 personer. Er det noen som vet hva kombinatorikk er og har en del erfaring med det? Har dere det? Kombinatorikk? Aldri hørt om det før. Ok, men da lærer vi litt om det nå. Og ser litt på kombinatorikk. Og vi må starte for at vi skal komme noe videre, så må vi starte med et par grunnleggende definisjoner for å få litt språkbruk. Akkurat sånn som det første og andre kapitlet, at vi er nødt til å starte med noen definisjoner, og skal se på noen eksempler ganske tidlig, for at det ikke blir veldig abstrakt. Men det aller første, vil se på som en definisjon, og nå jeg på side 78, koblinga side 78. Så hvis alle går på side 78 i kompendiet, så ser vi det med koblinga. Jeg vil skrive det eksplisitt ned, hva koblinga er. Koblinga, det er like forhold som gjør at et bestemt valg kan påvirke utfallet av andre valg vi skal gjøre. Da er det koblet. Og la oss bare skrive det ned. Forhold som gjør at et bestemt valg, påvirker utfallet av andre valg vi skal gjøre. Og etter at det definert det, så skal vi introdusere det grunnleggende prinsippet i det kapitlet som vi nå, og som gjennomsyrer hele kurset vårt, det at vi ikke skal ha noen koblinger. For i det øyeblikket vi har koblinger, så blir det ekstremt komplisert. Så vi bare definerer koblinger, for i neste omgang å si det at nei, vi ser borti fra alle slike. Så grunnprinsippet i det kurset her, og som vi skal vise faktisk at selv vi kan komme veldig langt med, er faktisk at det ingen koblinger mellom valgmuligheter. Da ser vi på det, og det grunnprinsippet er jo en antagelse, for det er ikke alltid at verden er sånn, men vi kommer fryktelig langt ved å gjøre det på den måten der, og hvis vi ikke gjør det, så blir det ekstremt komplisert, og det ligger ja, beyond kurset her, i første omgang i hvert fall. Grunnprinsipp, GR-prinsipp, i forbindelse med kombinatorikk, er det at det ingen koblinger. Ingen
koblingen mellom valgmulighetene. Mellom valgmulighetene. Vi har introdusert urnemodellen allerede. Vi har snikinnført den i kapittel 1. Og er det noen koblinger i en sånn urnesituasjon? Ja eller nei? Jeg tror noen visker det riktige svaret. Nei, da er det ingen koblinger. Så har vi helt like kuler, og vi skal bare velge en tilfeldig kule, så er det ingen koblinger der. La oss se på noen eksempel i forbindelse med antall valgmuligheter. Vi er på side 78. Eksempel. I en klasse er det en gutt og 15 jenter. Vi skal velge et par, altså en gutt og en jente. Dersom valget av jenta ikke påvirker valget av gutten, og her liksom kommer det noen praktiske aspekter i det bildet her, men det tar vi ikke hensyn til her nå, så er antall valgmuligheter i det tilfellet, altså antall valgmuligheter, så er det antall jenter ganger antall gutter. Så når vi har en det var en gutt var det, og 15 jenter, da har vi altså 15 mulige par. Så antall valgmuligheter da er 15. La oss si at vi hadde hatt et annet eksempel, der vi hadde hatt to gutter. Og da spør vi spørsmålet, hvor mange forskjellige par kunne vi ha paret sammen, hvis vi har to gutter og 15 jenter? Stemmer. Det er helt rett. Svaret er 30, men måten vi skal angripe det på, er antall valgmuligheter. Muligheter. Er det altså, hvis vi har to gutter og 15 jenter, så blir det sånn. Og da blir svaret 30. Så jeg har blitt enda mer glad om du hadde sagt at svaret var 2 ganger 15. Men det er helt rett at svaret er 30. Og grunnen til at det er 30 er at det er 2 ganger 15. Og vi skal si en kommentar da, så gjør dere kanskje vil huske på det her da. I forbindelse med at det skal ikke være noen koblinger mellom valgmulighetene. La oss si at hvis det er en av jentene som blånekter da, og noen som er den ene gutten, da blir det faktisk bare, da blir det 14 her, så da blir det 28 valgmuligheter. Men klart at hvis vi skal ta hensyn til sånne ting, at det er koblinger, da blir det her kjempekomplisert. Så vi tar ikke hensyn til sånne, det er det vi mener med koblinger da, at vi ikke tar hensyn til sånne ting. Ok. Er det mange som går på sportmanagement her? Opp med han. Det var ikke så mange. Jeg vet at det er noen av noen på treningslære, tror jeg. Skal vi se. Nytt eksempel. Fotballtipping. Nå er jeg på side 78. Side 79, mener jeg. 79, fotballtipping. I fotballtipping er det 3 muligheter. Hjemme, uavgjort og borte, og det er 12 kamper på kupongen. Og da, hvor mange kombinasjoner er det du har på en vanlig tippekupong? Men for at vi skal bruke samme språkdrakter som vi gjør i vårt tilfelle, så bruker vi her liksom antall valgmuligheter. Men de som driver med tipping, de sier noe mer hvor mange kombinasjoner har vi? Hvor mange mulige utfall er det? Og da skal vi se på det her nå, på tipping. Antall valgmuligheter. Muligheter, det er lik. Så hvis vi starter forsiktig da, hvis vi ser her, så har vi altså hjemme, uavgjort, borte, så er vi på 1, 2 og 3. Og så helt opp til 12, sånn som dette. Så da har du 3 forskjellige muligheter her.
La oss gjøre det enkelt nå. La oss si at tippekupongen bare bestod av La oss si at tippekupongen bare bestod av to kamper. For da er det enkelt. Eller en kamp, la oss starte med det. Da er det enkelt. For da har vi bare for da antall valgmuligheter tre. Hjemme, uavgjort eller borte. Så den er enkel. Den kjøper dere. Ok. Og så blir Norsk Tipping litt mer avansert, og så får de to kamper. Mange muligheter har vi da? La oss kladde litt her. La oss si at det H. Altså, du kan ha for eksempel på den første. Du kan ha H der og H der. Så du kan ha HH. Og vi kan ha HU. Og HB. Så da er vi ferdig med den første. Så det vi gjorde da, tok vi den og den, den og den, og den og den. Enig? Ok, så tar vi neste. Det var... Så tar vi U-en. Så det kan være UH. UH. Det kan være UU. Eller det kan være UB. Right? Så da er vi ferdige på en måte med den U-en der. Så sånn, sånn og sånn. Og så tilsvarende for den siste, så har vi B, BH, BU og BB. Alle kombinasjonene. Så hvis vi har to kamper på tippekupongen, og hver kamp det kan være H, U eller B, så det er totalt antall kombinasjoner, eller sagt på en annen måte, totalt antall valgmuligheter, eller totalt antall kombinasjoner, er 3 gange 3. Som er, ja, vi kan skrive det på, hvordan måte skal vi skrive det på? Vi kan også skrive det på, sånn, på denne måten her, som er 3 oppbøyd i andre, som er like 9. 2 strek foran og 2 strek bak. Og legg merke til en ting da. Det her, 2, hva er det for dere? Det er riktig, helt rett. Det er potensen, og det er antall kamper. Så skriver jeg her antall kamper. Og hva er 3 for noe? Antall utfall for hver kamp. Så hvordan skal vi skrive det? Antall utfall. Utfall for hver kamp. Men hvis vi ikke nå har, hvis vi nå ser på en ordentlig tippekupong som har 12 kamper, hvor mange valgmuligheter har vi da? Muligheter. Det er da 3, for det er jo det samme. Det er jo hjemme uavgjort og borte, det er kun det som teller, det som går av. Og da er det 12 kamper. Eller vi kan skrive det på en litt annerledes måte, hvis vi vil. Det er 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. 12 ganger. For her var det bare 2 kamper. Så det var 3 ganger 3. Så vi skjønner at det skal være gange mellom ting, og ikke pluss. Og hvis det var pluss, så var det 3 pluss 3, det hadde vært 6. Men vi ser jo her at det er 9 kombinasjoner. Så det er viktig at det er faktisk gange som skal være her nå, og ikke pluss altså. Det er stor forskjell. Ok.
Det her blir en halv million, cirka. Altså 531.441. Så hvis du leverer inn en drøy halv million med tippekuponger, så får du garantert 12 rette. Vil i hvert fall minst en av dem slå til. Eller i hvert fall en, det jo bare en som vil slå til. Vi tenker ikke på helgardering og sånne ting, det glemmer vi nå for ikke å komplisere verden. Men da vil du få 12 rette. Men det koster sikkert ganske mye da, å ta, legge inn en halv million tippekuponger. Ja, det koster vel mer sikkert. Det er akkurat det, ja. Ja vel. Men kanskje, ok, da koster en halv mil da. En halv mil, men premien ikke på det nivået. Da skal du ha flaks, ja. Ja, så du, i det lange løp så vil du tape på det her. Ja. Så det jeg skal bare avslutte med i dag, det følgende. Antall kombinasjoner, og det her viktig. Hvis du har kombinasjoner, så ser vi at det produktet mellom kombinasjonene. Så antall valgmuligheter altså produktet mellom dem, og ikke pluss. Så har jeg lyst til å vise dere en ting. Ikke gå riktig enda, vent to sekunder. Gå inn på himol.exe og så på YouTube. Der har jeg tre forskjellige spillelister. Gå inn på kortvideoavsnittet, og der har jeg laget noen sånne tegnefilmer om addisjonssetninger, om komplementsetninger, om total sannsynlighet og om multiplikasjonssetninger. Gå inn og se på tegnefilmerne der, for de akkurat det vi har holdt på med i dag. Så møtes vi igjen i morgen.